Må jeg finne ut hvor i alle dager døra kommer fra? Jeg tror den kommer herfra et sted. Å ja, akkurat der skal det jo egentlig være en mørk logg. Heter det kanskje ikke logg? Nei, Dark Oak Wood heter det. Ops! Men kalles det ikke for logs for det? Jeg vet virkelig ikke hva jeg snakker om lenger. Ikke så døren hører vel til her. Ja, det gjorde den, vet du. Hvorfor fikk jeg døren? Ja, det husker jeg ikke hvorfor. Jo, jeg kan nok ha... Når jeg drev og fjernet de plankene, så tror jeg nok uheldigvis fikk tatt de plankene også. Jeg skal derimot gjøre sammen med de her. Det var ikke så fint her ute, i hvert fall. Det er helt greit sånn i første etasje at det er sånne mørke planker her og der, men her vil jeg ha det litt finere. Var det alt? Jaha. Det ser rart ut uansett hva jeg gjør. Så. Det var litt irriterende, så jeg får sette på plass én plank i hvert fall. Sånn at det blir litt egentlig skur. Markert at det var et vindu der. Skal jeg det, eller skal jeg ikke det? Ja, jeg får i så fall gjøre det litt senere. Da må jeg komme opp på de stenene der, så jeg får bygd... I hvert fall så ønsker jeg tette til taket her, sånn at det ser mer ut som et hus. Skal ikke... Der slutter det... Husker på å lagre... Alt er gjort å lagre nå og da. Jeg er ikke på automatisk lagring, det er nettopp på grunn av disse errorsene at jeg ikke har den på. For hvis den er på, så save og lagre den, så ja, det er så lenge mellom hver lagring. Og da skjer det gjerne et eller annet. Her fortsatte jeg. Stod jeg? Jo, jeg står nok. Her å stå på tak for en sånn her. Tja. Så huset begynner å se heldigvis mer ut som et hus. Jeg hadde egentlig tenkt å bygge på dette her senere, men det har vært så mye andre greier jeg hadde lyst til å gjøre først, så da blir liksom huset stående uten at jeg har gjort det ferdig, men nå skal det virkelig bli ferdig, for dette er mitt neste prosjekt nå. Jeg vil gjerne at huset skal begynne å se ferdig ut. Så det virkelig pling. Det var merkelig. Kanskje jeg bare syns at jeg hørte noe. Jeg visste ikke at den strålen gikk helt opp hit med... Hva enn det er for noe? Haste 2. Jeg vet ikke om jeg en gang sa det riktig. Altså, den er veldig fin å ha hvis man har en hack med efficiency 5. Hvilket jeg ikke har lenger. Så er det gøy å kunne grave veldig fort, og sånt. Det er jo det jeg egentlig har drevet på. Det er derfor jeg har klart å lagre så flatt der nede, for at... jeg har brukt en haste 2-greia. Men det var tidligere. Det kan jo nok godt hende at jeg får en efficiency 5 hakke senere, men det tar altså lang tid å få nok XP til å sette sammen to hakker, og så skal ting repareres, og plutselig skal rustningen drive og repareres, og da forsvinner XP'en hele tiden. Jeg står i sånn cirka 3-4 timer i mobspannet for å... Nei, hva heter det? Mobfarmsa for å få nok XP. Men ja... Ting koster, det koster masse å reparere ting, og så forsvinner jo XP'en med en gang. Jeg har forresten satt sammen en alldeles ny bue, for at den jeg, min Infinity som jeg hadde, den, og den var jeg også veldig glad i, den går ikke an å reparere lenger, den er for dyr til å reparere, og det er jo kjempetrist, for Infinity-bua fikk jeg egentlig av en skeleton, og så har jeg bare satt sammen mange gode ting, så den har... Gitt meg masse glede så lenge jeg har hatt den i hvert fall. Jeg har den jo fortsatt, men den er jo nesten helt oppbrukt, så... Yes. Det er sånn... Åja, det er sånn taket blir det. Helt stone-greier, tror jeg. Nei, jeg vet ikke. Altså, jeg skal i hvert fall ikke ha tak i det mørkebrune greiene som jeg først hadde tenkt. Jeg skal ha det i stein-greier. Det tar jo meg bare så lang tid å... Enten smelte om cobblestone til stein, eller... Hente stein med sånn pickaxe med, hva heter det, sånn der silk touch. For det har jeg jo. Jeg liker det også. Når man skal ha sånne steiner, så er det greit. Ja,
Jeg har i hvert fall nok treverk til at det blir et halvt taken, kanskje. Kanskje litt mer også, jeg vet ikke. Håper det. Ja, jo mer jeg lukker dette huset her oppe, jo mer blir det mobs ut av det. Altså, de spawner jo på mørke plass, liksom. Så det her kommer til å forbli mørkt helt til jeg får på et ordentlig tak, og til jeg får lagd sånne gulv og satt lys der det skal være. Men akkurat nå så er det litt farlig å bygge. Jo, jeg har en seng der, så når det blir natta, så tenkte jeg på å bare sove bort natta, og så fortsette å bygge, da. Det er mulighet for å gjøre det. Det tar bare veldig lang tid med dette huset, men jeg vil jo ha det stort helt som fra i starten, for det er jammen med min stil. Jeg klarer liksom ikke å bare leve med et lite hus, det er liksom ikke meg. Jeg elsker å kunne bygge ut, jeg elsker sånne prosjekter hvor huset blir stort, så har jeg egentlig noe å gjøre hele tiden, sånn det her ble nok alldeles for stort, egentlig. Men jeg har nå lagd det sånn, så da får det nesten være sånn. Jeg synes også at biomene liksom bestemmer litt grann hvordan husene mine skal se ut, for de blir liksom aldri helt 100% like på hverandre, det blir liksom litt forskjellig og sånn, og noen ganger så får jeg også en ny idé hvordan hus skal lages. Hehe, har hus overalt. Og ja da, jeg skal lage ferdig den stallen en gang, for det er ikke noe fint, sånn som man er nå. Man ser jammen ganske langt fra dette stedet her. Der er jo gamle området mitt, det er jo der jeg egentlig startet mitt fineste eventyr, og der fikk jeg også ideen om den hekken og sånn. Så det er ganske gøy at man kan se helt dit herfra. Der nede, det skulle egentlig bli et sånt lite fjell med masse trær på, og det har det jammen blitt da. Men det ser rart ut herfra. Der er gravplassen til den hestestakkaren som døde på grunn av den der charge creeperen. Jeg har derimot fått mange hester etterpå, naturligvis. Jeg har derimot støtt på et nytt problem, og det er at hester og dyr og ting, de skjelder den hestestakkaren, de liksom setter seg fast i veggen og dør hvis, med mindre jeg har sånt gjerde der. Derfor så er det ikke noe fint lenger, for jeg har satt gjerde på innsiden sånn at det ikke skal bli borte eller dø i veggene da. Så det gir meg også svar på hvor i alle dager alle dyra mine har blitt da, for de har nok dessverre blitt kvalt inn i veggene hele tiden. Jeg hadde opprinnelig mange flere sauer, jeg hadde mange flere høner, men jeg vet at jeg døde i veggene, for jeg har jo sett det noen ganger. Ja, man ser hesten herfra. Så da, derfor så har jeg satt gjerde innenfor, og det tar jo plass det også. Men det skal bli en stall der borte, det skal det. Litt sånn ufrivillig sted å ha det på, men det er liksom det letteste stedet å ta inn og ut hesten. Jeg skal ut på eventyr, så har jeg også akseptert at jeg skal bruke de skeltonhestene, selv om de har egentlig ikke så veldig godt med liv, og hvis de dør, så, eller hvis de blir skadd, så kan ikke jeg gi dem etter hva jeg vet, for de spiser ikke vet eller noen ting. De spiser heller ikke sukker og sånne ting, så det er litt risiko å ri dem, men det er også litt gøy. Derimot så skjønner jeg ikke hvorfor jeg har blitt så plutselig sånn periode hvor det blir så mye skeldenhest. Jeg vet ikke om det har noe med de siste oppdateringene å gjøre. Så vidt jeg vet så skal de ha eksistert en god stund. Jeg har bare aldri sett dem før jeg begynte på denne verden her, egentlig. Det er liksom noe i seneste måned at de har dukket opp veldig ofte. Og det har dukket opp sånne hester litt før i dag. For det tornet bittelitt, og plutselig så var det sånne skeldenhester her. Så, tja, de er ikke så sjeldne lenger, liksom. Problemet er bare at jeg ikke har nok saler til å hente dem dit de burde være og sånn, så det... Og da despawner de jo som regel. Så derfor så driver jeg fisker, og det blir liksom aldri nok saler, synes jeg. Jeg har jo ikke sånne fine farmer. Jeg vet derimot ikke hvor man lager en sånn fiskefarm. Jeg har aldri fått det helt til, slik som det er meningen at man skal få det til. Jeg får rett og slett ikke til. Jeg sa det sikkert godt an å fiske på en litt bedre måte. Åja, det er trappa. Trappa, sier jeg. Ja, den trappen får jeg nok fint gjøre om etter hvert. For jeg ser nå at den står litt feil sted, men det får ikke hjelpe. Ja, akkurat. Jeg har nok lagd trappen for høy, men jeg tror også jeg lagde den på grunn av at jeg skal komme opp på taket.
Ja, som dere ser, så brukes det veldig mye planker. Å nei, nå er det jo allerede natt. Og har jeg ikke da sagt at da skal jeg sove bort? Det er livsfarlig med natten. Oi, sorry. Jeg er alltid så gæren i nesa. Nå er jo pollensesongen i fullt i gang også, så da blir jeg ekstra gæren i nesa. Jeg blir sånn tett og snørret og så huff, så det kan hende det kommer snorre lyder ut av meg. Ja, det er absolutt ikke meningen, men noen ganger. Ja, det er visst snørrkattene blant annet som setter seg i halsen. Da kan det bli rare lyder fra meg noen ganger. Det er ikke meningen, men jeg kan ikke noe for det heller. Så jeg hater pollenallergigreiene. Det er så slitsomt. Tja, det blir i hvert fall tak etter hvert av dette her da. Akkurat, jeg burde jo lagre, selvfølgelig. Altså, jeg vet at det kan både fryse til og bli RS, for det har jeg allerede opplevd i denne verden her, selv etter at jeg sletta så mange verdener. Så det er fortsatt veldig stor mulighet for det. Og så er jeg såpass uheldig at det er alltid meg det skjer sånne ting, at spillet rett og slett fryser fullstendig, at det kommer RR. Typisk meg, typisk meg. Så derfor så lagrer jeg svært så ofte. Det er for å ikke miste så mye progress hvis det først skjer. La oss si at man tar en sånn autosave som tar kanskje 5 minutter eller mer mellom hver save. Det vet jeg faktisk ikke. Og så kommer en sånn at hele spillet fryser. Da mister man jo all progress, med mindre man lagrer ofte. Så det er derfor jeg gjør dette ofte, lagringsgreiene. Selv om det er irriterende å se på, så velger jeg å gjøre det sånn, for da har jeg i hvert fall gjort en viss progress før sånne ting skjer. Så det er ganske greit. Å ja, det er en mørk trapp der nede. Jeg lurte litt på hva den mørke streken der nede var for noe. Men det er jo bare en trapp som jeg har satt der for å komme lettere til de hestene og sånt. Det er fint vær fordi jeg har sovet bort natten. Så ja. Altså, det er jo et fjell der borte som ser litt rart ut sånn på natta. Og når man kan se det der jack-o'-lanternen lyse opp, så tror jeg bestandig at den skogen der, den brenner. Å ja, det jeg egentlig skulle sjekket nå, er om mitt veldig, veldig gamle sted har overlevd. Og da mener jeg at ikke jeg har tatt fyr noe sted. Fordi det har vi tordnet ganske ofte nå, så jeg hadde egentlig tenkt å løpe bort og se. Oi! Da var det mobs, ja. Åh. Det er fordi det begynner å bli ganske mørkt her, at det er litt sånn. Jeg får sette litt sånn på gulvet da. Så jeg skal bare ta en rask titt bortom for å se at det ikke er masse trær som er brent. For det hadde skjedd en gang, og da var det plutselig ganske mye naturstien min borte. Så jeg skal bare bort og sjekke at alt er i orden, at det ikke er noen flere trær og ting som har brent ned. Det hadde vært litt trist. Nei, det var jammen feil vei. Det er jo ikke så ofte akkurat at jeg går akkurat denne veien her. For eksempel denne stien her er veldig kjent jeg går i. Skal jeg bare se at trærne er der de skal være. Det kan hende det mangler litt dører her da, for ja. Zombiene pleier jo å ta livet av disse dørene hele tiden. Men det er bare å gjemme døren på plass. Det er ikke noe som har brent nede. Ja, for det var nemlig en gang det hadde brent ned veldig mye greier der. Der er døren. Ja da. Der er døren på plass. Tja. Det er litt rart, for det har vært en periode hvor dørene har manglet hele tiden. Eller hver gang jeg har løpt hit. Så alt ser greit ut. Ikke noe som har brent ned. Der er dørene på plass, blant annet. Her er da mitt gamle sted. Etter hvert så hadde jeg tenkt til å lage som. Hva heter de bortene da? Nedervart. Og lage en bedre farm til de, for det her er jo bare så bitte lite. Ah, nå hører jeg derimot en skeleton et sted. Interessant. Ja, forresten, her nede er jo nok en mobspawn-greie, hvis man liksom går helt rundt hit. Til nå da, så har jeg funnet 36 mobspawnere. Det er ganske mye, synes jeg, til å være på en eneste store verden. Hva er det som. Neimen! Har det gjort seg om? Altså, det der har alltid, alltid vært zombier før. Jeg har ikke sjekket mobspawnen etter den siste oppdateringen, faktisk. Det var litt gøy da, for jeg synes egentlig det er aller best med sånne skeleton-spawnere. Det er det jeg har lyst på. Dette her var opprinnelig en zombiespawner. Og det var egentlig litt deilig, for da kan jeg liksom få masse ting og piler og alt som jeg ønsker meg.
Ah, det visste jeg faktisk ikke, så det er... Ok. Sånn er, takk for det. Ok, så det er det man, de man hørte da. Hvordan er det da de andre spawnene mine eiere gjort seg om, men jeg er fortsatt... Og det må jeg nesten sjekke, for det ble jo nok så spennende det jeg har gjort når jeg liksom blitt en sånn endring. Oi, herlighet. Så det man hører alle de der skeltene som driver og spawner. Her tenkte jeg å lage en sånn nedervarts farm, for at her har det vært dyrfarm, men sauene de ble jo borte og dyrspann hele tiden, så... Det her blir en farm i stedet, da blir det i hvert fall brukt til noe. Ok, da må jeg forte meg ned den andre mobspawnen og se om de har gjort om der også, eller om det fortsatt er zombies. Zombies. Det var litt koselig da, for at jeg har alltid hatt lyst på en sånn skeleton-spawner igjen. Det har jo vært zombies der hele tiden. Den eneste gangen er da den perioden hvor det bare var griser disse spawnerne. Det har sikkert mange av dere andre også lagt merke til. Det var kjempeirriterende, for da hadde man plutselig ikke noe mobfarm lenger. Og da blir det vanskelig å hente XP. Så jeg så jo at det er tilbake, men hva har da skjedd her nede? Men nå kan jeg på en måte vise dere hvordan det ser ut her nede da, for jeg har lagt ned ganske mye jobb. Her er visst et lite rom. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med den. Kanskje lage en eller annen form for matfarm, eller pumpkinfarm, eller et eller annet sånt muligheter, fordi det finnes allerede rom der. Her er det jo sånn stripmining i alle verdens retninger, og jeg finner ikke det, altså. Men jeg vet liksom ikke neste gang jeg skal stripmine hvor i alle dager jeg skal gjøre av meg hen. Så her er liksom egentlig døren inntil hver eneste stripmine jeg har her. Derimot så går det i mange retninger når man går lenger inn. Her er det en sånn mobspawner, så... Det her var opprinnelig en skeletonspawner helt til starten, så ble det en grise den. Og så ble det gjort om til zombies, så nå skal jeg bare sjekke hva som har skjedd her nede. Om det fortsatt er zombies her eller ikke. Der synes jeg hørte en zombie likevel. Kom ned! Ja, ja, vi ser! Ja, det er zombiespawner her, ja. Ja, litt XP, det er jo her. Poteter har jeg masse av da. Og da skal jeg sjekke den andre mobbefarm-greia som finnes her nede. Der var det jo zombies fra starten av. Så det her er sikkert forblitt zombies da, og så har det der andre nettverket, det har blitt gjort om til skeleton-spawner, eller skeleton-greier. Det her var veien ut, ja. Jeg begynner nesten å bli forvirret, ja. Så hvis man går denne veien, så fører dette nok en mobfarm. Den har begynt å opprinne som en zombiespawning-greie, så det er sikkert fortsatt sånn her da. Ja. Da var det ganske... Da var det en helt vanlig zombie. Altså, en som bare spawnet et vakkert sted. Så her er den andre mobfarmen min da. Jeg har tre sånne i nærheten av hovedhuset mitt. Det er ganske gøy, egentlig. Da får man jo hentet en god del XP. Grunnen til at jeg ikke enchanter noe som helst nå, er at jeg nettopp har tatt dragen og tenker på å prøve å samle enda mer XP. Og da helst off-game. Der er det hvertfall zombies. Zombies! Ok, så da er de her spawnen er rett og slett zombiespawners. Og så har jeg en skeleton-spawn, det var kjempegøy. Da er jeg ganske fornøyd, jeg skal gå hjem igjen. Derimot så tror jeg brukte opp masse tid på dette her, og... Åh... Det er kanskje på tide å avslutte. Det er i hvert fall fått sett litt av hvordan det ser ut her. Det har gått så lang tid at jeg tror ikke starten har fulgt med. Sånn ser det ut her nede. Og da får jeg nesten bare... Rett før jeg avslutter nå da, for det tenker jeg faktisk på å gjøre. Og vise dere alle sammen hvordan det ser ut rundt omkring her. Nå tror jeg det opptaket det er borte. Eller det er jo bare 30 minutter, skjønner du, så starten pleier ikke å bli med. Hvorfor er det? Ja, det er sikkert zombies bare her der nå. Så sånn ser det ut rundt omkring her. Jeg har da som sagt begynt med disse lysene da, bare for at... Jeg vil at huset mitt skal være lysere. Det spawner fortsatt en god del mobs der litt lenger oppe, for der er det jo så mørkt.
Så jeg har da matfarms, sånn DN-greiefarms, korisplanter og sånne ting. Og så er det da det der baking-greier, eller hva det heter for noe. Og da har jeg liksom bare satt en hekk rundt da, sånn at det skal se litt finere ut. Det er nok en matfarm her, jeg bruker mye mat. Sånn ser det ut her inne. Siden jeg jobbet så mye rundt her, da, så har jeg bare satt en seng der og sovet der mesteparten av tiden. Jeg pleier derimot å ta med meg en seng når jeg for eksempel bygger noe eller sånt da. Her er da, ja, disse farmene. Jeg har trefarm og nok en trefarm. Jeg har darkwood-farmen litt lenger inne der. Og her er da sånne pumpkins. Det er da båthuset mitt. Det er egentlig båter, slash brygge, slash fiskested, så det er egentlig på en måte litt grann koselig å være her, hvis man fisker eller sånt. Så her kan man hoppe ned i vannet, i stedet så klarte jeg å hoppe på landet og ikke minne, så man kan gjøre hva man vil her altså. Masse hulesystemer og sånt overalt her, det er jo. Går man inn hit så kan man, det der er bare penta, så det er ikke til noe som helst. Her kan man stå og fiske, eller man kan ta båten og dra ut på eventyr. Eller man kan gå helt opp der og hoppe fra den vesle brygga mi da. Ja. Og sånn ser det da ut, og her er det da darkwood faren min da. Og da har det gjort om her, jeg har jo virkelig gravd masse, masse rundt omkring her, så nå er det en ny vei opp her, blant annet. Og der er jo så stygt at hyttetu, det er hull og fysjefy overalt, jeg hørte en skelton. Ja, så sånn ser det virkelig ut rundt omkring her nå. Ja, kanskje det beste har den fremme. Så jeg lagde en slags liten sti, det var uplanlagt denne stien, men jeg tenkte at det er bedre at jeg lager noe enn ingenting. Så det går jo ut til mange steder man kan dra til, så ja, jeg synes det sto noe oppi der, men det var ikke. Så det går en sti tvers gjennom skogen her, men ikke akkurat her da, tydeligvis, for den må få bli sånn. Så har jeg litt trapper her da, sånn at det skal være lett å gå til ting. Grunnen til at dere hører en lava litt er for at det faktisk er lava der under, for det er et skikkelig hulesystem under her også. Så sånn ser det ut, og det er planten, vet du. Jeg fant omsider ut hvordan i alle dager man får sånne greier til å plante med. Man tar de der små greiene der, de der firkantede sakene der, og så får man da sånne, den der gidder jeg ikke ha med meg. Hva heter det? Korus, ikke frukt, men blomster. Så nå har jeg jo plass. Hvis man tar sånn for eksempel, så får man en sånn. Da må man ta ned hele planta da, så klart, og også plante den litt på nytt. Så jeg har derimot ikke prøvd å ta de plantene uten en øks, det tør jeg faktisk ikke. Så jeg gjør bare litt sånn. Da får man også litt annet, som jeg tydeligvis ikke hadde plass til. Jeg skjønner ikke hvorfor plankene liksom setter seg på to steder når det er samme planker, og det er ikke fullt og sånne ting. Det er litt irriterende. Så kan man plante på nytt, og det har jeg egentlig gjort her ute, og derfor så er blitt sånne store planter til den når du ikke har noe til å stanse med. Jeg trenger derimot sånne her. Og da har jeg lært meg at da skal man lagre sånn her. Og det ser ut og funker da, for at jeg får jo sånne blomstergreier. Jeg heter ikke Korus. Ja, jeg vet ikke om jeg sier Korus er riktig. Jeg har alltid sagt Chorus, men det er nok veldig feil. Jeg tror nok det er Korus. Så sånn ser det ut, og da er jeg hjemme på tide å avslutte. Jeg tror ikke jeg har mange ganger sett alle mine skeletonhester. Jeg har spånet veldig mye sånne i det siste, fordi hver gang tornet så blir det som regel sånne. Og jeg har ikke plass til alle, altså da må jeg utvide stallen, og jeg har rett og slett ikke nok salt. Derfor det er skeletonhester litt overalt, heter de spånet. Så her inne er det fryktelig mange skeletonhester, horses. Så det er for det meste bare sånne hester. Åh, for en låtlager. Så jeg synes det er kult å ha sånne hester, for det er, ja, spennende, vet du. Nå går jeg rundt med sånne blomster i hånda. Så huset mitt begynner da altså å bli et hus. Det her oppe er en zombie eller noe sånt nå. Jeg tror han har en liten creepervenn, eller en skeleton kanskje. Så det begynner å bli farlig der oppe da, så det er derfor jeg har satt en seng der oppe, for å egentlig sove bort natta.
Og her er da kaktusfarmen min, og der var det jamme plutselig en skelton. Og så er jeg sugarcane-farm. Jeg trodde først at, å nei, jeg har ikke noe sugarcane-farm her. For jeg hadde tatt bort det som var inne i huset mitt, og så kom jeg ut og sier senere at, å ja, men jeg har jo satt sånne her. Hvor ble du av da? Der var du. Au. Sånn. Oi, det fikk jeg dessverre tatt sånn. Det gjør egentlig ingenting, for de vokser opp igjen. Så der inne er det kaktusfarme. Jeg husker ikke hvorfor alle dager jeg gjorde det der. Jeg tror jeg trengte kaktusen en stund. Jeg tror jeg lagde farge sånn. Sånn var det vel. Så da trenger man jo sånn. Så ja da. Sånn ser det ut her. Kanskje det har blitt borte opptaket av mine øvre etasjer også. Så jeg skal virkelig bli ferdig med det huset ganske så snart. Det er derfor jeg driver og henter masse wood og holder på der. Spiser da tydeligvis gulrøtter. Skifter visst mattype nå da. Jeg vet virkelig ikke hvorfor jeg gjør sånt. Jeg tror det er sånn at jeg har hatt en god del gulrøtter, så har jeg bare fortsatt med det. Så, uferdig rom. Jeg synes egentlig det ble for stort. Jeg vet ikke helt hva jeg skal bruke rommet til. Kanskje jeg lager flere sånn omsystem-greier her. Jeg har ikke noen siste rommet der, som sagt, på grunn av at jeg ønsker å hente ut XP-en når ting har smeltet. Jeg begynner å mangle mineraler og sånne ting igjen. Så det er en ting jeg må hente på nytt. Så her er liksom en liten stue da. Og enda en stue. Jeg tenkte på å lage soverom lengre der oppe. Jeg aner ikke hva jeg skal gjøre i kroken her. Jeg har jo kjøkken her. Jeg kommer selvfølgelig til å lage flere bad, vet du. Akkurat som et vanlig hus. Nå er det jo ganske mørkt der oppe, som dere ser. Trappa er vist laget for høyt, men det er egentlig for å komme opp på dette taket da. Kommer akkurat ikke. Så da må man ta bort den der. Skal jeg finne meg et trygt sted da, og si farvel på. Det kommer selvfølgelig til å bli mer Minecraft, for det er tydeligvis det jeg liker å spille. Jeg kan liksom ikke spille noe annet, for jeg er ikke så interessert i andre spill, så da blir det liksom til at det ikke blir noe likevel. Så det blir Minecraft inntil Crash Bandicoot og sånn spill blir kjøpet da. Jeg tenkte å gjøre opptak av det, men akkurat nå her var en sugarcane-farm for resten. Den har jeg tatt bort da, for den var så stygg og sånn. Og her er det gamle kjøkkenet mitt, og ja, sånn ser det ut. Så, ja, kanskje dere ikke har fått sett kysterommet likevel. Har jeg vært der nede og sånt. Det blir nesten bare vis frem greier i dag, tror jeg. Så jeg måtte lage litt et nytt sånt rom for ting. Det begynte å bli så mye, for eksempel gulrøtter og sånne ting. Nå kan jeg forresten hente gulrøtter. Sånn. Sånn, da er det masse gulrøtter. Det er for å få litt mer system ut ting. Jeg liker å sortere ting. Jeg liker egentlig å kunne hente ting. Og vite hvor de er her nå. Så jeg ryddet i denne kassa her, for her var det opprinnende ganske mye. Mye ting som ikke hørte hjemme, liksom. Så jeg har lagt dem der de hører hjemme. Her er det fortsatt litt greier. Og veldig mye plate, sånn. Det hadde jeg jobbet med litt gulrøtter. Men jeg har brukt opp nesten alt gull jeg noensinne hadde på den der baking-greia min. Derfor så har jeg mange veldig mye mineraler for tiden. Der var det sånn plante-ting. Nei, de ender støff. Da skal jeg kvitte meg med det her. Sånn, ja. Åh, jep, jeg er ganske fornøyd. Jeg ser jeg har alldeles for mange piler. Og det får jeg gjøre noe med en gang. Jeg trenger liksom egentlig bare ha på meg 64 stykker. Vet aldri hvor mye man trenger til å ta en drag og sånt, men ja. Så, det var det. Da får jeg nok si farvel. Skal vi bare gå ut av det? Sånn ja, da takk og farvel, og takk for at dere eventuelt så på. Det har virkelig vært glede. Jeg har funnet at Minecraft er rett og slett spillet for meg. Det er et spill jeg takler. Jeg synes fortsatt det er gøy. Jeg driver fortsatt og spiller veldig mye Minecraft off-cam. Også offline, egentlig. Jeg glemmer bort å sette meg online, faktisk. Det blir så slitsomt med disse party-invites, og det gjør at jeg aller helst ønsker å spille offline, men sånn har det blitt. Ha det bra, vi ses nok igjen snart, kanskje om en uke eller mer. Jeg vet aldri akkurat når. Det er nemlig ikke sånn at jeg har faste tider når det kommer ut videre ifra meg. Men ha det bra, vi ses senere en gang. Og sånn ser altså ut i min Minecraft-verden akkurat nå, så ha det bra, hei ja.